All den kunnskapen vi har nå har fått, og vi hører der bare litt overskrifter, for de har jo mer på hjertet. Det å si at våre kjære talere her skal ha 15 minutter og 20 minutter og noen litt mer. Alle sier det er alt for lite. Og noen tar seg til rett og tar noen ekstra minutter, Lars. Men ikke sant, det er vanskelig å holde kunnskapen tilbake. Og vi har mye på hjertet, og vi kan mye, og det er viktig at den kommer ut til dem som trenger det. Om det er NAV-kontoret, eller om det er familiene selv, eller andre som skal legge til rette lokalt, for det er der lokalt at livene leves. Det er hjemme, i hjemmene, der livene skal utvikles. Og denne kunnskapen må komme dit den skal. Vi jobber, som dere vet, på Frambu mye med dette, og hele NKST-feltet jobber mye med dette, og vi opplever til tider at vi er langt foran. Og når vi føler at vi er det, så er det jo kanskje lurt å bli utfordret på det. Og det skal vi bli nå. Vi har invitert Steinar Pedersen. Han er øre-nese-hals-spesialist ved Universitetssykehuset i Nord-Norge, og grunnla Nasjonalt senter for samhandling og telemedisin allerede i 1993. Han har bred nasjonal og internasjonal erfaring innen telemedisin. Han ledet WHO sitt strategiarbeid for telemedisin i 1998, og har vært president i The International Society for Telemedisin. Og han har også vært representasjon, eller han har vært representert i fornyingsministerens rådgivergruppe, i British Telecoms Global rådgivningsgruppe, rådgivningsgruppen til den katalonske helseministeren. Så han reiser rundt og forteller mye om hva han kan, tydeligvis. I tillegg er styremedlem i European Institute of Telemedicine i Frankrike. Og masse EU-utvalg og kommisjoner. Jeg sier jo alt dette her, for jeg skjønner at denne gutten vet hva han snakker om. Så Steinar Pedersen er da i dag leder av Tromsø Telemedisin, Consult AS, og vil utfordre og inspirere oss forhåpentligvis ved å snakke om effektiv bruk av ny teknologi i sjeldenfeltet. Vær så god, Steinar. It's my dad. I think he had a heart attack. Please help. He's not breathing anymore. Please stay calm. What's your name? Joanna. Good. Joanna, we've got your location. The ambulance drone is on its way. Remove his top shirt to uncover his torso. Okay. Great. Can you go to the nearest exit? The ambulance drone is almost there. Okay. I'm outside. I'll be talking through the drone now, so you can put down the phone. Now please pick up the drone and bring it to your father. You're doing great. Okay, pull the green lid. Now place the pads on your father's chest. Good, I can see that the pads are properly applied. Joanna, please stay clear of your father. We'll take it from here. Jeg startet med en film som ikke funket. Men det de har rett og slett gjort, de har laget en drone som den sender ut som en ambulanse. Den har forbedret statistikken med 20%. Den kjører i 110 km i timen, og den suser ut. Og det er disse tingene jeg har tenkt å prate om. Det er flere filmer, så det blir litt spennende. Men får det her til å virke. Jeg har jobbet, som dere hørte i innledningen, masse i offentlig helsevesen i 4 siste årene i privat helsevesen. Jeg blir mer og mer opptatt av hvordan andre utenfor helsevesenet bruker teknologien, og hva som skjer med de yrkesgrupper som ikke bruker teknologien, og skal prøve å dra noen sammenhenger i dette her. Dere har jo sikkert alle sammen vært på Finn og kjøpt flybillett. Dette virker ganske banalt. Men dere går på Finn. Jeg skulle til Abu Dhabi holde foredrag. Jeg trykker inn Langnes, Tromsø, Abu Dhabi. Det går 13 sekunder, og her får jeg opp 3 fly som passer inn i hverandre. Dette er ikke noe sensasjonelt. Dette er vi vant til. Når en pasient skal fra Finnsnes utenfor Tromsø til UNN, de fleste pasientene, 85% av dem som kommer inn, de er eldre, de har 4-5-6 forskjellige sykdommer, de bestiller time. Her var en pasient med Parkinson, prostata og høreapparat, og han får da time 10., 19. og 25. mars. Sånn at hvis jeg skulle reise på et reiseselskap og tilsvarende som var brukt, så ville jeg bruke en 3-4 uker.
Og dette er dårlig tilbud til pasienten. Men de er jo ikke vant til å skulle ha det bedre, så de godtar jo det. Men det er et annet aspekt med det her. Det er det at UNN, og nå bruker jeg UNN som et eksempel. UNN er sykehuset mitt hjerte, og det er ikke noe spesielt. De er ganske sånn gjennomsnittlig. Men de brukte i 2013, det er de tallene som er klare. Tallene for 2014 er sannsynligvis høyere. 135 millioner kroner i taxi. 135 millioner kroner til pasienttransport. 71 millioner av disse her var til taxi. Og så hvis vi får en forbedring på dette her med å samkjøre tre konsultasjoner på 30%, så ville UNN alene ha spart 31 millioner. Altså fra et samordnet kjørekontor, for det man gjør i sykehussektoren, man blir god, litt bedre på det man er god på, i stedet for å tenke radikale endringer, alle reiselivsløsninger. Et annet, altså, da kan slogan gå fra pasienten i taxi til pasienten i sentrum. Det er noe med tenkingen her som jeg blir mer og mer opptatt av. Skal man bli 2% bedre på det man er, og gjøre store besparelser, eller skal man bli 2 ganger bedre på det man gjør? Da må man satse på radikale endringer. Helsevesenet, de satser jo tungt på IT. Altså, man bruker i år 2,5 milliarder. Og det er mye bra på økonomi, det er mye bra på HR, det er mye bra på elektronisk pasientjournal. Men alt dette handler om å digitalisere fortiden. Altså, du putter det du hadde på papir på digitale medier uten å endre måten du leverer tjenestene på, sånn som andre bransjer gjør. Et annet eksempel, det er en norsk hudlege som er flyttet til Sverige og laget noe som heter iDoc24. Du tar bilder av hudlidelsen, og du har garantert responstid på 24 timer på hva dette er. Hvis du tar 100 av hans pasienter, så vil 70 få diagnosen sin klart og direkte per telefon. 30 anbefaler dem å gå til hudlege. Hvis du tar de samme 100 og sender dem inn til en annen praktiker, så går 50 til spesialist, og 50 går til annen praktiker. Men alle 100 har vært hos doktor. Hvis du da ser på ventetiden på UNN, for å komme inn, og som sagt, UNN er et snittsykehus i det her. Her har du 24 timer under 175 dager, en syvendels uke, 25 uker, et døgn, 6,3 måneder. På å ta i bruk en app som gjør at du sender bildet inn til en hudlege. Det er ganske formidabel, og det de har gjort, de har ikke doktorene ansatt på et sykehus, men de har ansatt dem i et nett. Og så sender de bilder rundt til den første som er ledig. For å få forståelse av dette her, så skal jeg ta dere litt tilbake til den industrielle revolusjonen, 1750. Da tok man og bytta ut muskelkraft med maskinkraft. Med overgang fra håndverk til muskelkraft, og man gikk over fra å være et jordbruksland til å bli et industriland. Det ble urbanisering, og naturalhusholdningen forsvant. Det er den største endringen som har skjedd i moderne tid. Skal jeg se litt på hva som skjer når man begynner å bruke IT. Og da skal jeg si først vår nære historie. Altså, i 1985 kom internett, og derfra 1986, det er den første menyen vi hadde på norsk internett. Der er nyheter fra NTB, der er litt musikk, siste på dataspill og en TF-rapport. Og så er det vel, jeg lurer på om det er Dagens Næringsliv. Ja, der. Det var nyhetene. I 1991 kom World Wide Web, og i 1996 så var det 674 sånne nettsteder. Da oppstod det, da var det en fyr som heter Larry Page og Sergey Brin, så fant de ut at hvis de knyttet disse 600 nettsteder sammen, så får du et nett av nett. Og vet dere hva resultatet var? Rekk opp hånda og si Google. Det er Google. Jeg får svar på alt jeg lurer på i dag med å skrive inn på Google. Jeg blir verdensmester, jeg blir så empowered for at jeg får tak i kunnskapen som leter etter der. I 2004 så kom Facebook. Da vi hadde en følelse av å ha vært der bestandig. Men den utviklingen skjer i et sånn enormt tempo. Og det er to hovedtendenser som skjer i dette landskapet. Og det er den ene, det er det jeg kaller for det globale kooperativ. Wikipedia er et eksempel. Altså vi tar kunnskapen vår, og så legger vi den ut og deler den med hvem som helst gratis. Det er et enormt kunnskapssamfunns utgang. Det andre, det er dem som tjener penger på delingsøkonomien. Han der, han har laget Airbnb. Han har nå ca. 600 000 hotellrom i private hjem, som han leier bort og leier ut. Altså min hybel leier jeg bort, og han tar 20% hver gang. Han er multimilliardær blitt på 4-5 år. Og så er det dette her med nettbutikker selvfølgelig, de bruker jo også det samme. Avisen endrer seg. For 5 år siden visste vi ikke hva en iPad var for noe. Nå er det 90% av kunnskapen vår fra avisen går den veien. Det går så lyd og fort at
Hvis dere ser her, hvor er den? Det der i 2010, det er Nokia. Nokia 2011, andelen av verdensmarkedet. Og i 2013 så er den borte. Og halvparten av de mobiltelefonene som selges i dag, er merker som ikke vi har hørt om den dag i dag. Så du forsvinner lynfort ut av det markedet der. Mars 2014 så var det da at man skulle lage en mobiltelefon til $25. Juni 2014 var det en mobiltelefon til stede. Alibaba Group, de gikk på børs i USA for 4 måneder siden. 1000 milliarder kroner. Deres forretningsidé er at de skal selge veldig mange, til veldig mange med veldig liten margin. Det som er kjempespennende nå, det er at Alibaba skal inn og utfordre bankvesenet. De skal begynne å gi oss lån. Og så der vi i dag betaler 2,5% rente, skal vi til Alibaba tjene 0,7% rente. Men det er jo omtrent som, selv om man er flaske cola til hver kineser hver dag med 10 år i fortjeneste, så blir det penger av det også. Nye tjenesteleverandører kommer. Uber har dere kanskje fått med dere som begynner å utfordre drosjenæringen. Og så er det masse sånne forskjellige folk som røkker inn i husene våre nå og enten leverer mat, eller vasker, eller gjør sånne ting. Vi ser samtidig det at det er gjort en undersøkelse i USA i 2013. Den er gjentatt i Sverige for noe som heter Stiftelsen for strategisk forskning, som ser på hvordan vil dagens arbeidssituasjon være om 20 år. Og i USA så regner man med at 48% av dagens yrker er borte, mens man i Sverige regner med at 53% av dagens yrker er borte om 20 år. Et eksempel, det er det jeg selv har gjort med det lille firmaet jeg har. Vi har da tatt regnskapsføreren vår og sagt han opp. Og så har jeg gått til Visma, så har jeg kjøpt med Visma i accounting. Og nå setter jeg regnskapsføreren meg selv. Og det er det nesten 80 000 bedrifter som har gjort det siste året. Sånn at regnskapsførerne i den rollen de har i dag, de blir borte. Den som forsvinner først med 98% sikkerhet om 20 år, det er fotomodeller. For de blir selvfølgelig erstattet med all verdens sånne program. Kontorpersonale forsvinner. Sekretærer, de som gjør dataregistreringer, kommer til å forsvinne. Vaktmestre kommer til å forsvinne med 75% sikkerhet. Sikkerhetspersonell kommer til å forsvinne med 65% sikkerhet. Vaskere, hvor mange er det her som har fått seg sånne robot som støvsuger hjemme? Eller hvor mange som driver sykehus har fått roboter som fyker frem og tilbake i gangene og vasker 4 ganger i timen? Vårds- og omsorgspersonell, 34% sjanse for at de er borte. Her borte er jurister. De er ganske sikre. 8%. Men, for en måned siden så var det et intervju med lederen i IBM i Financial Times. Og nå lager de Watson for jurister. Og for dem av dere som ikke vet hva Watson er, det er at de putter all verdens kunnskap inn i en datamaskin. De satser beinhardt i det medisinske området på kolspasienter og på lungekreftspasienter for at de skal kunne konkurrere med helsevesenet i det å stille diagnoser. Og nå kommer de inn med Watson på juristene. Hvis dere ser helt nederst, de som er aller sikrest, det er prestene, de er med 0,8% sikkerhet. Og så er det skogsmåter med målere. Men det kommer til å skje en utrolig endring på arbeidssituasjonen i bedriftene våre i årene som kommer. Og hva skjer med dem som på en måte sier at dette vil jeg ikke? Da vil jeg rette blikket mot det som skjedde mot typografene. For det er fra 1995. De ansatte mente at musa var forbudt område for personer som ikke hadde grafisk fagbrev. Altså, dere får ikke lov. Altså, de prøvde å erobre det området. Journalisterne fikk ha dispensasjon for å bruke PC. Den som virkelig tok disse grupper som ikke ville inn på det her, det var Murdoch i USA. Han bygde i løpet av 3 måneder i East End, så bygde han et nytt avishus og smugglet journalisterne sine over. Og typografen fikk ikke være med, og 5000 var uten arbeid over natta. Et kjempebråk. Men sånn skjedde det med den gruppa. Sånn at det jeg ser, det er at næringslivssektoren, der kommer det nye aktører som tjener ubegripelig mye penger på å organisere seg annerledes og tilby gamle tjenester på en ny måte. Mens i helsesektoren så er det nesten ingen diskusjon hvordan IT kan benyttes for å organisere tjenestene annerledes og tilby gamle tjenester på en ny måte. Så er det dem som sier at det her er folk som vil ha penger, som vil tjene penger. Men jeg har selv vært i helsevesenet, som sagt, i 30 år, 40 år.
og har vært fagforeningsleder for legene. Og er det noen som bryr seg om lønn og penger, så er det doktoren. Nå bruker ikke sykehusene om begrepene som profittmaksimering, det å skulle tjene penger og sånt. Men sykehusene og helsevesenet er utrolig opptatt av penger. Bare les i aviser hva penger man ønsker for nye behandlingsmetoder, for nye kreftmedisiner. Så dette har interesse for, hvis man bare bruker det rette språket, et middel til å få mer helse for hver krone og så videre, hvis man tar det, hvis man benytter dette. Så kommer det nye aktører inn basert på bruk av teknologi og annen strukturering av helse. Det er Virgin Air, dere har kanskje hørt om, og Bredsen. Han har laget Virgin Care. Og han har nå da gitt tilbud på en hel helseregion i England og vunnet den. Og hør på det her. Providing clinical excellence isn't enough. We believe that the patient experience has to be fantastic too. Hvor mange av sine gamle på sykehjem hvor man sier at experience should be fantastic to be our, altså... British Telecom, inne på samme måte, et telekomselskap som begynner å tilby helsetjenester. I USA så er det masse sånne der som begynner å komme med online-servicer, hvor du har årsabonnement eller månedsabonnement, eller per konsultasjon, hvor du kobler deg opp via videokonferanse inn i hjemmet til folk. Det er noen svensker som har laget en telemedicine-klinikk. De har satt av 30-40 røntgendoktorer kloden rundt. De har halvparten i Europa, og så den andre halvparten i Australia, så de skal slippe å betale overtidspenger. Og så tilbyr de penger til, eller de tilbyr røntgentjenester til sykehusene. Så sykehusene som mangler røntgendoktorer og leier dem inn for hundrevis av millioner kroner fra Sverige hvert år, de kan begynne å kjøpe tjenestene der. Og hva kan man gjøre med det her? Det er tre måter å møte dette på. Du ignorerer og tror at dette er ikke sant. Det skjer ikke hos oss. Eller du kan bli overtatt av dette. Altså du helsevesenets Bjørn Kjos. Eller du kan ta over andre og begynne å tilby tjenesten for andre sykehus. Altså Rikshospitalet kan ta og tilby dette til alle norske sykehus. Så skal vi se om jeg får denne filmen til å virke. Lima, Tango, November, inbound, røst for landing. Lima, Tango, November, røst information. Runway fade, wind 200 degrees, 20 knots, maximum 29. Roger, runway free, proceeding for landing runway 21. Avinor utvikler neste generasjons tårntjeneste. Med fjernstyring kan man drive tårntjenesten med flere lufthavner fra samme sted. En person kan håndtere flere lufthavner samtidig, og man unngår betydelige investeringer i tårn og teknisk utstyr. Det gir muligheten for bedre, mer effektiv og sikrere drift. For flypassasjerer og piloter vil tjenesten være den samme. Fra å betjene eller være til stede på 17 flyplasser i Nord-Norge, så skal de over til en flyplass i Bodø, som ved hjelp av teknologien tar seg av flyplasssikkerheten i Avinor. Hvis dere går til USA, så er de begynt nå, det er fire sykehus som lager seg akuttavdelinger og deler på å ha en anestesilege på vakt om natta i stedet for å ha fire. Og når han får farefulle signal på sine dashboard, så kobler han seg med videokonferanse opp tilbake til det sykehuset hvor det er en godt kvalifisert sykepleier som, og så har de andre doktorer som er i sovende vakt bak dette her. Det er jo litt skummelt det her, men det er på en måte nytt igjen. Hva man skal gjøre, skal man ignorere det? Skal man hive seg på og bli ledende på det? Eller hvordan skal man gjøre det? Diabetes farta på utviklingen på dette her. Jeg har selv vært med på å utvikle en sånn app som gjorde det her, som tok jeg og putta blodsukkermålingen over til foreldrene. Samsung har utviklet en egen telefon for hvor du tar blodsukkermåling direkte i telefon. Og så får du jo da den mest spennende aktøren på banen, det er jo Google. Google is working on creating more technology-enabled eye gear, but this time it's for health reasons. The company's Google X unit, the one that came up with Google Glass and a driverless car, is working on a contact lens that can check glucose levels in diabetics.
If they're successful, that would mean no more drawing blood from fingers, as the lenses can do the monitoring. Among the bigger challenges the project faced was developing a technology sensitive enough to detect glucose levels in tears, a challenge in part because they are hard to collect and measure. In response to that limitation, the team developed tiny electronics. To create the trial pairs, the sensors were secured between two soft lenses. In tests, the prototype was successful, being able to measure blood sugar levels once every second. The next phase in their development is the addition of LEDs that will blink when the lenses indicate that the levels are either too high or low. Jeg skjønner ikke helt med siste, at man må stå som en annen figur og flashe med blå lys hver gang man får feil. Men altså, det sier meg noe at når de her går på banen. Disse her, de har kjøpt Nest, som er en termostat, for 18 milliarder, og så har de kjøpt den heter Dropcam for 3,4 milliarder. Fordi at de går inn på dette her begrepet internett av ting, og så går de inn på dette med å tilsyne hjemme, enten det gjelder temperatur, miljø, eller det gjelder hjemmetjenester. I Tromsø nå for 14 dager så ble det første kamera i hjemmetjenesten montert hjemme hos noen for å føre tilsyn om natta, i stedet for at Tromsø kommune bruker 24 millioner kroner i året på å kjøre rundt omkring for å se om folk ligger i senga si om natta. Og nå tar de dette ved hjelp av et stillbilde. Så er det også dette her med tilgangen til informasjon på nesetippen. Og nå er jeg spent om jeg får den neste filmen til å virke, for det er fra et New York sykehus som har tatt i bruk Google-brillen som videokonferanse. Ok, glass. Launch EyeSight. Here at Rhode Island Hospital, we've just launched a project using Google Glass to bring telemedicine to every patient who needs a dermatologist. So the neat part of the glass here is we have a heads-up display that, you know, displays the function part of the glass right in front of your eye with a little screen. Without distracting us, really, and then camera and microphone, essentially, that works both ways. It'll be as if a dermatologist is right in the room for their emergent problems and able to ask questions and see and hear what we're seeing and hearing right at the bedside. We believe that... Har det blitt noe feil med avspilling av filmen? Men det som er poenget her, det er det at Google glassbrillen kan du sette på, og så snakker du til den, og så sier du «Hi, glass». Og så er det en videokonferanse der jeg er, som jeg ser på dere. Det kan være en pårørende til en eller annen sjelden sykdom som kobler seg tilbake til dere for å få en konsultasjon der og da mens de ser der. Det her kan være en hjemmesykepleier som er på hjemmebesøk og går tilbake til et eller annet senter som tilbyr tjenester med velferdsteknologi tilbake til gamle hjem eller sykehjem. Det kan være nesten hva som helst slags situasjon som tar i bruk dette her. Og som jeg visste dere i sted, i USA så begynner det å poppe opp kommersielle selskap. Fordi at sykehusene, de sier jo at de vil ikke ha pågangen på dette her. Mens det er andre som ser en businessmulighet og sier at vi vil gjerne ha så mange som mulig, bare dere betaler for dette her. Og er dette her med videokonferanse, det er jo, det starter jo ut, man har jo desktop-løsninger, og så har vi disse her store business-løsningene. Men her ser dere, foran John Kerry, så fikk det en 128 grams helikopter. Helt lydløst. Det kan være i lufta i opp til 15 timer. De som selvfølgelig hopper på det her og tar det her i bruk, er jo forsvaret. Som går rundt hjørnet og ser hvor fienden er. Men det kunne jo like godt være en hjemmesykepleier der. Som suser rundt og ser etter. Altså, det er en helt radikal, vanvittig tanke. Men andre deler av samfunnet tar dette i bruk. Jeg forundrer meg jo når jeg er i Oslo på denne tida nå. Så kjører det altså et helikopter og forstyrrer meg. Hver kveld rundt omkring på jakt etter en eller annen terrorist eller hva de er på. Hvorfor bruker de ikke droner som er helt stille? Det hadde vært mye billigere, mye rimeligere og mye mer miljøvennlig. Det som også skjer i livene våre, enten vi vil det eller ikke, det er jo det at pillesken, hjerteovervåkning, alarmknapper og sånt, den kobles over på mobiltelefonen, som kobles over på en eller annen sentral, stor eller liten. Det som nå skal skje i løpet av de neste to årene, bestemt av Stortinget, det er det at all strømmålingen vår skal få en ny digital måler, en ny måte å overføre informasjon på. Og det kommer til å bli hubben i hvert enkelt hjem. Enten det er tilsynskamera, det er medisin, og så vil løsningen på helse, sikkerhet i hjemmet, olje, gass, sjøfart, forsvaret,
de vil gå mer og mer sammen og bli fellesløsning, og som vil bli internett av tingene som omgir oss hele tiden. Andre endringer som kommer, som jeg er helt sikker på, jeg har retten, det er ikke bestandig jeg får rett, det er det at Facebook tror jeg kommer til å bli den nye elektroniske pasientjournalen vår. Det som er med helsevesen som bruker hundrevis av, for ikke si tusenvis av millioner av kroner på elektroniske pasientjournaler, de har en naturlig og god og riktig ryggmargsrefleks på at opplysninger må ikke komme på avveie. Men det som skjer nå, oppe i Helse Nord nå, så er de 500 første pasientene på nett og kan få tilgang elektronisk på sin egen pasientjournal, og den løsningen så spres ut og blir nasjonal. Jeg er helt brennsikker på at de aller fleste, veldig mange, kommer til å legge ut informasjon om seg selv på nett. Og de kommer til å gå på Facebook og spørre, hvordan kan jeg, er noen som vet noe om det, er noen som kan hjelpe meg? Sjeldenfeltet vil jo være innertier på å lage grupper på sykdommer som er sjelden for å dra erfaringer fra andre som lir av det samme. Så dette her kommer til å bli et brukerforum deluxe. De spør ikke om det er sikkert nok, de spør om er det noen som kan hjelpe meg. Og det som kanskje er også kjempespennende i det her, det er at Facebook nå er begynt å overvåke eller føre tilsyn på noen som utvikler seg og fører språk, og du kan varsle inn til Facebook sine doktorer om at han kompisen min, han er begynt å skrive rart. Han er begynt å uttrykke seg veldig rart. Og da ringer Facebook-doktoren tilbake og spør, kan vi bistå med noe? Er det ok allikevel? Jeg er jo da blitt så gammel, dere hørte introduksjonen, jeg har vært med så mange år, at jeg er blitt bestefar. Der er hvordan mine barn kommuniserer sykdommer om mine barnebarn, og spør meg om, hva er det her? Hva gjør vi nå? Og jeg svarer dem på det her. Der er en doktor i Tromsø på UNN på øynavdelingen som jukser. Han tar imot bilder av en pasient som i utgangspunktet er ganske forbudt. Det er en pasient som er født med hvite linser. Begge er operert ut for mange, mange år siden, så han i tillegg fått grønn stert for høyt trykk på ene øye. Og så har han spurt meg, og jeg tar ikke sjansen som ørenese- og halslege, for øynene er veldig sensible. Så da ringer han bort og spør om han kan få et time, og så sier doktoren på UNN at, nei, send, ta noen mobiltelefonen din og ta et bilde. Og så kommer han tilbake, det er allergisk reaksjon på medisin. Pasienten slipper å komme på sykehus, pasienten får svar i løpet av 5 minutter, sykehuset har på en måte tapt takspengene, men ellers er alle såre fornøyde, og så er det veldig forbudt. Sånn at omorganiseringen, den er veldig ofte på sykehusene institusjonsinternt. Altså man søker å få kontroll på økonomien og produksjonen uten å endre måten man gjør det på. Altså man blir 2% bedre i stedet for å bli dobbelt så god. Og så er det faktisk alt for stort fokus på IT. Altså vi vet at når du skal gjøre disse endringene, så er 80% organisasjonsutvikling, 20% er IT-utvikling. Og veldig mange IT-prosjekt spør ikke i utgangspunktet, gir dette bedre helse? Og så synes jeg at det er alt for stort fokus på elektronisk pasientjournal. Jeg skjønner ikke vitsen med at Helse Nord nå bruker 600 millioner kroner på å utvikle en ny DIPS, når vi vet at det er bare 81% av pasientene som har fått epikrisen sin ferdig 7 dager etter at de er skrevet ut. Altså, hvorfor er det så viktig å få informasjonen sendt på 1/1000 sekunder han ikke skrevet på i uka? Altså, det er 1 av 5 pasienter står igjen på perrongen når toget går. Og det er på, hvis du ser på dem som bruker 2 dager, så er det tallet mye, mye høyere. Altså igjen dette med organisasjon og struktur. Og det er for lite fokus på radikalt endret tjenesteproduksjon. Og så er det jo dette her syndromet, dette skal vi gjøre. Dette er en liten samling av de digitale læringsplattformene som er nå ute og går. Altså Difi lager for Hans Stat, KS lager for kommunene, og så har du noen sånne Helse Sør, og så har du noen Helse Vest, og alle lager sett, og ingen kommuniserer med hverandre. Og der fikk det mye penger ut. Og da har jeg en sånn idé som heter Healthify. Jeg vet ikke hvor mange av dere som bruker Spotify for å lytte på musikken. Men altså, hvorfor ikke lage en Healthify som på en måte er katalogen og katalogtjenesten, hvor du leter opp enten på sykdom, om du er på sykepleier eller om du er doktor. Der ligger altså så fantastisk mye fin undervisning som er tatt opp ute. Altså, et av stjerneeksemplene er Radiumhospitalet. De har så mye fin
undervisning og forelesninger på kreft og kreftbehandling, men ingen som vet om det. Så der er det en jobb å gjøre på en måte å få tak på og katalogisere det her, så ligger det godt tilgjengelig. USA versus Valdres. Der er Mayo-klinikken det beste av det beste. Hver morgen klokka 9 så møtes de og har morgenmøte og diskuterer rutiner, dagens difficult case og hva de gjør for å samkjøre seg. Vi er inne i et prosjekt i Valdres hvor vi gjør akkurat det samme innenfor psykiatri. Altså, de møtes i lag, og det her er fra Rikshospitalet, eller fra Oslo Universitetssykehus. De har blitt ganske så knallgod på det å ha premøter for å se på røntgenbilder, se på operasjonsbilder og planlegge operasjoner før pasientene kommer. Røntgen og kirurgi på Hamar og patologen på Lillehammer gjør det her på samme måte. Ambulansetjenesten i Oppland, de har begynt for første gang å ha 24 enheter som har felles undervisning. Og det er første gang de får tilgang på dette her. Og så er det Frambu, Sjeldenskolen. Vi jobbet masse med Russland i gamle dager, da var det sånn. Og nå, når Frambu har undervisning, så er det sånn. Altså, masse studier som kobles opp på likt i lag. Og så begynner man å ta opptak av dette her, og begynner å lage opp et bibliotek som kan gjenbrukes og gjenbrukes og gjenbrukes. Enten det er til pårørende, eller til samarbeidspartnere, eller hvem det er, og det er jeg helt sikker på er veien til å gå. Vi holder også på med et tilsvarende prosjekt oppe i Fjellregionen innenfor psykiatri. Og der er det Sykehus Lillehammer, det er DPS, og det er 7 kommuner. Og vi jobber nå for å få en 47 kommuner i det samme nettverket. For å dele på e-læring, koble opp Frambu og så videre, for å dele på den her. Og det er, Anders sa i sted, at å bygge opp europeiske nett, altså, det er jo samme prinsippene som det her. Hvis dere går en plass som heter Euro, det er altså det urologene i Europa som har koblet seg sammen og laget nettverk med det beste av de beste av undervisningen. Så altså, det er jo litt sånn det er frik i dette her. Det er jo litt sånn skummelt, men som jeg prøvde å si i sted, det er man ikke med, så tror jeg man er ganske fort ute. Og jeg tror også det at når det gjelder å få bli attraktiv for fremtidig arbeidskraft, hvis man på en måte ikke er med på nett, og er med å bruke denne teknologien for å dele, så skal jeg avslutte med et lite reklambilde for oss selv. Det er at vi arrangerer en nordisk konferanse i velferdsteknologi i Tromsø om 16. juni. Og der får vi fra alle de nordiske landene de siste skrik på hvordan man bruker teknologien inn i hjem. Hjelpemiddelsentralen bruke Jabber for å gå rundt i hjemmene til å se om de rette hjelpemidlene er blitt montert, og de bruker videokonferanse for å se om de går på visitt. De går rett og slett på visitt hjem til folkene. Og tenk Frambu, på en måte, hvis du ringer opp klokka 11, 3 dager etter de har reist ut, de kommer ut og besvimer. Og du spør dem, hvordan har du? Har det gått bra på hjemturen? Hvordan er symptomene etter at du har reist hjem? Takk for meg. Tusen takk, Steinar. Det var dette vi ville at du skulle provosere og vekke oss med. Tusen takk. Jeg kan også opplyse om at sjeldenfeltet, altså de fleste i hvert fall av våre diagnosegrupper som har definert seg som organisasjon, har laget egne Facebook-grupper allerede. Så det foregår mye deling der, så den fremtiden er allerede veldig godt etablert. Og så må jeg sånn fra et budsjettperspektiv bare dempe forventningene blant de ansatte på Frambu, altså sånne droner, sånn umiddelbart. Jeg vet, dere snakker mye om droner, nå har Steinar snakket om droner, var det plassert der, Kari? Man ønsker seg veldig droner her, så vi får se om det er et 10-årsperspektiv på droner. Tusen takk skal du ha.